Vårt favorittprogram Første Date er endelig tilbake, og det leverer selvsagt fra første stund. Hallo. Hallo. Hallo, Tom. Marielle, hei. Hyggelig. Hyggelig. Jeg har sett deg før. Ja, det har du kanskje. Jeg ser jo alltid på sånne Fridays Hotel og alt det grønne der, sånn, så liksom så jeg at det var noe kjent med en gang. Det er, faen, det er jo hun der fra X on the Beach. Er du kresen? Ja. Kødder du? Ja. Ok, hva er det du ikke spiser, Asmur? Løk. Første. Ok. Ok, wow. Han likte ikke løk, han likte ikke paprika, han likte ikke persille. Det var nesten sånn, ok, tåler du luft? Altså... Hvordan vil du gjøre det? Nei, er du gentleman der? Selvfølgelig. Jeg tok ut stolen for deg og sånn. Jeg prøvde å være litt... Det er ikke en typisk gutt som jeg hadde ville hatt noe interesse av å gå opp til selv. Hvis jeg hadde vært ute på byen, for eksempel. Men han var jo veldig hyggelig. Altså, han var jo fin å se på. Vil dere på date igjen? Du kan svare først. Skal jeg svare først? Ja. Ja, jeg kunne invitert deg på date igjen. Kunne det? Altså, jeg har jo truffet en fyr da, siden oktober. Jeg hadde liksom han i bakhodet hele tiden. Hadde du det? Fy faen, altså. Er det lov å si? Nei, ja, det er lov å si. Ja, Jeg synes ikke det er så greit at hun gir meg falske forhåpninger da. Etter, for hun sa jo det at hun hadde en dude i bakhodet. Og når du melder deg inn på sånt program, så skal du egentlig være single da. Så jeg synes ikke det var greit, men sånn er det. Bare se hva som skjer.